Alright. Beton. Yeah. Yeah. Skal jeg ta og laste opp litt her, og så skal jeg ta og rive en kom bak her også, så du får lass. Ja. Jeg vet ikke hvor du kjører det, nei. Ja. Det. Nei, jeg tror det må være en annen plass til å kjøre reinbetong. Nei, jeg husker faen ikke hvor det var henne. Åh, er det ingen... Nei, helvete, den der jævla klippen her, altså. Det er dårlig. Ja, jeg må reparere litt også. Ja. Nei, den er inne på verste, den. Det var en fin påskestart, jeg vet du. Han hadde det, ja. Det er også bilen min, da. Ikke minst. Ja. Ja, det er ikke mye om å gjøre. Ja da, jeg tar ikke det så tungt. Ikke menneskeliv. Jeg har bare følget av meg, og så skal jeg snu meg rundt, og så... Det gikk ikke menneskeliv. Ja. Ja, det der ser du. Så det her er helt klart. Ja, ledninger og farskapet. Ja. Jeg må belte litt etter frem her, så du får da ledninger. Slipper han gå med hodelykt, det er stusselig det også. Ja. Ja, det gjør ingenting det. Nei, ikke heller. Det er helt sikkert. Ja. Her, så kan du høre meg hva. Jeg tror det er en annen gård de kjører opp på. Åja, nå må du bare høre meg igjen. Nei. Ja, det gjør du helt sikkert.
til Grisingen Sjaren over til hufetaket igjen, vet du. Bare kjør du, så skal jeg få laget meg vei her. Dette her. Hei, hopp.
Ja.